Bor dere hos bonden her på gården? Altså, den der teltplassen her, den helt genial. Det le her, og hvis du må bæsje, så kan du gjøre det I huset der borte. Jeg skjønner at folk gidder å stresse på å telte langt inn I skaven, ja. Jeg konge. Vet du hva, av og til så tenker jeg at folk ikke bruker huet, vet du. Jeg skjønner at du også må låse den her, jeg kjenner. Du ordner seg. Jeg skjønner at folk gidder å telte langt inn I skaven, ja. Kartonger med vin vi får over grensa nå, egentlig. Enten så vi tre flasker eller en til en. Ikke sånn da? Nei. Bor dere hos bonden her på gården? Vi bor I en treroms med en liten hageflekk på Kolbotten. Hageflekk? Ja. Hvis du kjører fra Oslo da, og så kjører du mot Hustfrid, så det en av de avkjørslene. Ja, det første avkjørslene for den. Ja, for det viktig. Hold kjeften igjen. Det klart jeg vet hvor det jeg har vært mange ganger på Hustfrid. Jeg har tatt tømmer ennå. Hva sier dere, tar dere til rette her på gården? La skrinene stå åpen, trampa rett inn over dyrka mark. Ja, vi tenkte jo at det var greit da, fordi vi har så tunge sekker og... Dere synes det hadde vært greit at to fnisatte lavpanna hyena hadde trampa igjen hageflekken deres. Ja, da det vel kanskje også greit at jeg kommer hjem til dere I kveld. Bare bryte opp inngangsdøra og labbe gjennom stua, så sparer jeg et minutt på transportetappen mot til fellesvaskeriet. Da kan jeg gå på dass hos dere når jeg kommer tilbake igjen. Dere oppholder dere nå I innmark. Der allemannsretten ikke gjelder. Røsk opp driten deres og finn en teltplass I utmarka. Ta bil med den tanken. Ta den tanken. Ta tak I en Uber. Ja. Ring en Uber. Vis hensyn I naturen. Lær dere forskjell på innmark. Voksen kjeftet da.